Da er jeg tok turen inn på klubbhuset her i Lærdal, og jeg sitter her med Øystein Lindestege Rinde, primus motor for seniorfotballen i Lærdal. Og hvordan har tiden vært nå uten seniorlaget i bygda? Det har vært ei lang tid. Det er jo, vi hadde jo siste sesongen i 2014, så um det har vært lite fotball, men klart vi har holdt Old eh, Boys-fotballen i gang. Men det er jo ikke for alle. Og så med... innimellom har vi trent om somrene i, i perioder. Eh... Men eh, vi så i fjor høst at det var, det var grunnlag for å spille fotball. Eh, og, og det var mange som hadde lyst til å spille fotball, så vi tenkte da, at vi, vi kan starte et lag da, i, i år 2022. Hvor, uh, hvor viktig er det for uh... En plass som, som Lærdal og, og her tilbud for herrer. Jeg tror det er viktig i forhold til identiteten da, at vi, vi er stolte over bygda vår. At vi kan spille med den røde drakt i det og ha et fellesskap i lag, og konkurrere mot, mot andre lag. Og, og det har noe å gå til. Det har noe å, å, å bruke tankene sine på, og ikke minst trene og få bedre, forhåpentligvis bedre helse. Å Både vinne og tape i lag. Det tror jeg blir viktig. Lærdal er jo ikke større enn at vi må ha litt, det må skje litt i Lærdal òg. Og, og idrett og fotball det, det er veldig positivt. Da for å få folk hit, kanskje, til å være lenger. Kanskje få folk til å komme seg mer ut. Og ikke minst stå samla. Det er viktig. Hvordan har det vært noe med entusiasme rundt laget? Nei, nå er jo folk er jo veldig gira. Eh, både de som spiller, ikke minst, og folk rundt. Og det har vært utrolig mye positive tilbakemeldinger eh, fra både Lærdal og andre. Og det, det merker jeg jo nå at jeg har vært på Kretstinget, og mange som var positive der, og andre klubber. Og ikke minst eh, alle de nyhetssakene som har vært om Lærdal og oppstarten av A-laget. Så det er veldig veldig positivt, og det tror jeg er viktig for fotballen at det er flere bygder har, har fotballag. Det kan ikke bare ha fotballaget i store plasser som Sogndal, Florø osv. Så, så det er små, små bygder som må ha fotballag, det mener jeg. Nå er det jo uh, noen uh, måneder til, uh, til seriestart. Men uh, hvordan er, uh, er det med spillertallet nå uh, i dag? Nei, den er jo per dagstid veldig stor og, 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 og god. Da. Nå har han ikke spilt kamper ennå, så jeg veit ikke hvor god han er. men... Uh, vi hadde jo en lang periode med trening i fjor høst, og tatt utgangspunkt i de som var fast på trening, og snakka mye med dem. Så vi har jo en, en tropp på 25 som vi har eh, tatt utgangspunkt i. Og så har vi kanskje en fem til ti andre spillere som vi kan bruke. Så, eh, og så merker jeg også at det er flere og flere har lyst til å være med og trene og prøve seg litt. Så eh, altså, interessen er enorm. og... Eh, jeg tror vi kunne stilt i dag, kanskje to lag, men jeg vet jo det er nå sesongen begynner at uh, vi, vi trenger alle, og vi kan ikke gape over for mye, da. Men uh, det er veldig, veldig mye entusiasme, og stallen er blanda, både med en gjeng med unge, si 18 til et par og 20 år, uh, talentfulle unge, unge gutter. og så har vi en del eldre som òg uh, har lyst til å ta på seg fotballskoene og, og spille fotball igjen, da. så uh, det ser veldig bra ut. De det. Nå har de jo bl.a. henta spillere fra, fra tredjedivisjon. De har spilt med Ardal FK så sent som i 2021-sesongen. Og hva betyr det å, å få slike uh, spillere? Det det er er jo jo veldig bra for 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 å å ha altså fotballspillere som altså nettopp har spilt på ligger, da, på, på på et høyt nivå. viktig lista ligger ikke minst på nivået og på, hvordan man skal være da, å oppføre seg, og ikke minst forberede seg til fotballtrening og kamper. Det kan jo være referanser da, til de unge spillerne, og kanskje også de, de eldre. I forhold til seriøsitet og mentalitet, og ikke minst det å ha det kjekt samtidig har det, som har det seriøst, å jobbe på det. Så de kommer til å gli godt inn på Norge når de skjer i. Veldig glad for at de er signert, og de blir viktige i, i laget. Både som motivatorer og som fotballspillere. De har gode ferdigheter, begge to. Så jeg tenker Det er viktig at vi prøver å ha et visst nivå på dette, sjøl om vi begynner i sjette divisjon. Jeg har lyst til at vi skal være et godt fotballag, ikke bare for å ha et, et tilbud. Men blir det bare folk fra Lærdal på laget? Nei, det blir det ikke. Det er jo en del eh, som har flytta til Lærdal og fra andre plasser, så ikke vi kan si er opprinnelige lærdøler. Men vi eh, er interessert i at folk vil spille fotball, og eh, alle er velkomne. Og vi har jo en del noen på sykehuset som vi vurderer å hente inn, sant. Men de jobber her i kortere perioder. Så, eh, og andre yrkesgrupper, for den del, som har vært innom treningene og prøvd seg. Men det er viktig at vi har folk som er med over lengre tid, og vi, vi satser på unge lærdøler. Og prøver å gi dem mest mulig spilletider for å ha et tilbud over lang tid. Men så får vi se hvor, hvor, bra, hvor bra det blir, og hvordan ting utvikler seg. Hvordan har det vært med treninger nå i januar? Ja, Det har vært lite trening. Men det ble jo nedstengt pga. koronasituasjonen. og uh, Ikke kunne trene inne, sant, pga. Av, uh, avstand. og Ute har det vært dårlige forhold med, med vind. og Nå kom det jo mye snø og det var kaldt, så vi, vi har måttet utsette treningene, uh, dessverre. Men vi har begynt med de under 20, da, de trener inne fast. Uh, men vi har lyst til at de uh, over 20 skal begynne å trene. Men nå ser det bra ut eh, denne uka her, nå er snøen forsvunnet, så vi skal begynne med treninga nå torsdag. Og så eh, tenker de at eh, folk har fått beskjed om å holde seg i form, så jeg stoler på at vi kommer igjen i nokgrunne form jeg, for, til å begynne med fotballtrening. Nå eh, nevner du de jo at de begynner i, uh, i sjettedivisjon, men har de noen uh, ambisjoner uh, om å sitt gjeng? Nei, vi har ikke kommet så langt ennå. Det for min del var å, å samle en god gjeng. Og uh, få på plass de, uh, spesielt de signeringene med en sheriffen. Ørjan, og ikke minst å, uh, altså bygge ting rundt laget. og sant? Alt som skal på plass. Og uh, ja, Det er mange praktiske ting også som vi må jobbe med. Og så har jo vi fått en stall på plass, sant? og så får vi ta det derifra. Uh, men jeg, jeg er jo <laughs> Jeg er veldig opptatt av at hvis jeg skal være med på noe, så skal jeg gjøre det best mulig. Så jeg med, altså, eller vi kommer til å gå opp på banen for å vinne hver kamp. Og da gjør du det, så rykker du opp. Men vi får se. Eh, disse her som har nå. De fleste av spillerne har jo ikke spilt eh, seniorfotball, eller, og mange har spilt seniorfotball for lenge siden. Så jeg er veldig spent på hvordan vi kommer til å se ut eh, når vi møter eh, laget i de første treningskampene så eh, viktigste nå er å få på plass en god gruppe og få på plass et, et godt støtteapparat. Og, og, og ta det derifra. Så eh, skal, jeg tror jeg det blir bra til slutt, uansett. Nå er det jo eh, du som er primus motor for, eh, for laget. Er det du som eh, blir trener? Ja. Det er vel jeg som setter i gang dette her og holder eh, tråden i det. og... Eh, Får utrolig gode tilbakemeldinger og støtter at vil ha meg som trener. så tenker jeg tenker at det, det er naturlig å eh, Det er jo en del jobb, da, så det er jo ikke alle som har lyst til å bruke så mye tid på Men det. Men jeg er jo avhengig av å ha med meg både assistenter og, og andre rundt i laget, så det jobber jeg jo godt med nå, og jeg håper at vi får på plass et godt team. Så, så jeg, blir nok, jeg blir hovedtrener, ja. Det blir jeg. Har de planlagt eh, noen treningskamper fram mot eh, seriestart? Det eneste vi har planlagt, er å være med på den vinterserien til, til Kretsna. Som er ei gruppe på, på fire lag, som vi skal møte i Skeihallen. Når nå samfunnet åpner opp igjen. Så når det blir, det vet vi ikke ennå, men vi håper på så fort som mulig. Der vi skal møte de tre andre lag. Utover det så har vi noen, noen delvis avtaler, men det er ikke spikra helt ennå. Så men vi mangler jo et elvermål i Lærdal, så vi må jo ha det på plass. Også. Så det er ikke å, men, altså, Vi må ut og spille kamper per dags dato. Men jeg vet fotballgruppa driver og jobber med det, så når det er på plass, så får vi spilt kamper i Lærdal. Og det kommer til å skje ganske kjapt. Er du uh, en person som, uh, som brenner litt ekstra for, uh, for Lærdal? Ja, du kan jo si det. Jeg har nå jobba for Lærdal i mange år jeg tok jo over som trener i 2004, sommeren 2004, etter at Rune Solheim flyttet til Østøver. Da. Så jeg har jo jobba ja, Jeg var jo trener stort sett i, fra 2004 til 2014. Jeg var to år i Oslo. Eh, og jeg er veldig opptatt av at vi kan ha gode tilbud og, og i Lærdal, og at vi får til noe i lag. Da. Og, eh, jeg brenner, brenner for bygda, det gjør jeg. Og jeg syns det er kjekt å spille fotball på Lørdal. Det er kjekt å ta på seg røddrakt. Det er og kjekt òg for at de ungdommene som vokser opp nå skal ha noe å, å, å strekke seg etter og se opp til. Og ikke minst få lov å oppleve det som vi andre har opplevd med, med fotballen. Så jeg tror at fotball bygger et godt fellesskap. At du får en god identitet òg, altså være fra Lærdal og være stolt. Det er stolt lærdom, det, det er viktig for min del. Og så uh, bruker jeg min tid på det, og jeg elsker å med fotball, så, um, så det, det er midt i blinken for meg. Men da uh, håper vi på uh, en fin sesong i 2022 for uh, seniorlaget til Lærdal. Og jeg takker for praten, Øystein Lindesteg Rinde. Thanks for that.